Hei og velkommen tilbake til Tekkit. I forrige episode så var det inn i Mina, og jeg har fått Mina litt selv nå, og jeg har funnet ganske mange bra ting, skjønner du. Og jeg har fått teksturpakke, om dere ser. Så ja, da ser vi i gang. Dere ser vel at jeg har energy kondenser. Jeg skal ikke jukse meg, og jukse han til meg, men jeg skal nemlig se hvordan vi lager han med å klikke på R for det. Ok, 3 diamond, obsidian, så ser jeg hvordan vi lager med den. Da trenger vi, ja, stone. Ok, da må vi ned igjen for å finne jernplade, hvis det er mindre kede. Nå må vi se. Ok. Nei, det hadde vi ikke. Da tar jeg med meg denne her. Hammeren, faktisk. Den var utrolig god til å ta fiender for. Det er kanskje ganske mange endringer siden sist. Og det skal vi se på etterpå. Og da må vi ned og finne jern. Som vi kan lage. Ja, jeg fant diamanter. Oi, den var kule. Det er fint. Hvis jeg... Oi, hva? Jeg bruker denne. For å ha noe, så ja. Ok. Det var det utrolig. Åh, nei. Traff kanskje litt hardt det. Så var det å finne noe jern. Se. Ja, der det. Så to videre. Nei, jeg brukte jo siste gang på jernhakka. Obsidian. Det var veldig som det ikke skulle. Før var det sånn veldig fant jern. Men nå, om jeg først trenger jern, så er det... Nei. Og nå har jeg glemt å se opp klokka der. Det er jo litt vekk. Hva er det her på skolen? Det var litt for lenge. Men ja. Så... Det var det, tror jeg. Nei, her var det ikke noe igjen. Nope. Ingenting. Der er det igjen, ja. Vent, her så det ut som det faktisk var noe. Nå. Ja, spesielt det. Så da tenker vi vekk den. Sånn. Så skal vi opp der. Så da jumper vi opp.
Vi hopper. Så, nei. Å, nei, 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 nei. Ok. Så fortsatt vi. Oi, her var det faktisk litt sånn her, som jeg ikke aner om vi kan bruke det til. Som jeg skal se om jeg klarer å finne ut senere. Men nå, så skal vi opp igjen. For å finne og klare dette. Så ja, ok, da går vi. Ja, jeg skal vise dere en endring som har skjedd siden sist. Så, det var, må se bare. Hvordan var vi lagt til den? Det trengte for å lage den, så trengte vi cobblestone. Ja, da er vi i hvert fall nok til det. Det kan jeg ikke akkurat benekte. Sånn, og så. Her. Få se. Cobblestone 4. Og det var cobblestone. Hæ? Nei, nå skjønte jeg ikke. Hva var det nå jeg gikk inn på? Der. Så. Cobblestone 4, MC 1. Hem ikke. Se. Se på den. Den ser ut som den skal være riktig. Sånn. Nei. Nei, jeg vil liksom ikke det. Få se på det. Var det charcoal? Åh. Det var akkurat det som manglet. Så ja, vi har akkurat nok. Vent. Så ja, jeg kan, mens de smelter om, så kan jeg vise dere noe nytt. Her. Det her skal være veien inn til mitt laboratorie. Som jeg skal kalle det. Som skal eksperimentere. Lage litt sånn tull. Lage litt sånn tekket ting. Sånn strøm og sånn. Så ja. Da vi. Nå tror jeg den er, oi, smelter. Så ja. Tykker vi det. Tykker vi fått en seng. Det er på grunn av saksa. Det forklarer nemlig saksa, skjønner du. Så da er charcoalen ferdig, og da skal det fungere. Jeg er ganske sikker på det. Sånn. Da. Nei. MC-138. Hvor er det? Nei, det var litt sånn komplisert dette her. Se. Charcoal. Hvordan er den? 128? 128. 128. Så ja. Jeg tror ikke vi akkurat blir ferdig med å lage en energy condenser i denne her episoden. Så. Se. Vi kan i hvert fall lage en sånn cover call dust. Ikke dust da, men. Føler jeg meg som, se på den, det vil jeg se på, kom, vent, jeg må se på energy condenser igjen, jeg må bare ta rask titt, så lager jeg den, diamond, jeg trenger sykt mye diamond til dette her, så ja, da tror jeg vi kommer til å bruke litt flere personer enn det jeg hadde håpet. I hvert fall bare se og få lagt. Ja. Hva vi kalte dust. Og så var det. Oi nei. Det var denne. Det var en jern. Ok, da skal bare eksportere jeg så. Takk for meg. Ha en fin søndag. Takk for meg. Og ha det bra. Gjennom.